Hvordan har du opplevd den sesjonen her? Det har vært veldig nice. Veldig bra porter og kul plass å fly. Litt sketchy med alle folkene rundt oss, men ja. Hvordan har det vært med Emni Gimbals da? Hvordan, hva er verdikten på det? De er super smooth, rett og slett. Litt tilvenningstid, så er det helt kongen.